ser vi nesten 1000 fantastiske, flotte homser og lesber og alt midt imellom. Og vi blir altså så varme I hjertet. Ja! Og vi skal være utrolig stolte, vi som her I dag, for at vi får lov til å feire en G-gala. Det mange I verden, I både fjerne og nære land, som ikke har den muligheten. Brødre, søstre, venner, familie, kjærester blir truet til stillhet. De må leve I skjul. Og derfor har vi kledd oss I sort her I kveld, og flere I publikum vet jeg altså har kledd seg I sort av denne gangen. For kveldens G-gala skal nettopp handle om dette. Vi skal hedre de som gjør en innsats for å elske hvem de vil. Og så skal et annet tema handle om det å komme ut av litt traurige og trange skapet. Selv om det walking closet kom det ut. Ja, men har vi jo alle våre personlige historier. Noen kom ganske fort ut, andre brukte ganske lang tid, mens noen fortsatt fanget I walking closetet. Janne, Elin, Tine, Sjæg, Janne. Hvis dere har lyst til å skrive kjøttsaksa, så det I kveld. Det nå vi gjør det. Tusen takk! Vi skal feire oss selv, vi skal hedre oss selv, og noen I denne salen skal gå hjem med dette gjeve troféet som kommer her. Ja. Du myskledd? Ok, men vet du hva? Jeg litt grønn igjen, det litt kjedelig. Altså, jeg synes det kjedelig igjen. Jeg mener, altså, se. Men Russland? Ja, men Russland, vi snur på det. Vi gjør det på en annen måte. Vet du hva? Ja. Vi gjør det helt annerledes. Enig. Vi skifter. Greit. I solidaritet med alle de som ikke kan, ja. Så lager vi en fargerik gala. Lag!